Og i Galaterbrevn 5 stendur en lang rekkje av holdsins verskon. Og jeg har det alltid sånn at da jeg sitter en oppramsan av tingene, så tar jeg fram en tunna penn, 0,03, og så skriver jeg litt tøl vi så inn av alle de tingene som oppramsa i. Holdsins versk og i tekstus og septus som oppramsa i jo 18. Og hva holdsins, eller kjøtsins, eller mannsins tal til 6? Hva det tror jeg for 6 til 18? Det vil si det en multiplikasjon av 6, av talen 6 som gjør 18, ikke 16. Hvordan holdsins versk hever Viktor? Han 16. Hvordan holdsins versk hever Dahl? Han 16. Han manglar 2 i hans herra, og Viktor manglar 8. Vi leser i føreske King James. Galaterbrev 5, 19, men holdsins versk ei sund, hver vesse, hårdommer. Så kommer siløse, men hårdommer først, og det manglar ut bæge Dahl og Viktor. Det stender i King James. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication til siløse, adultery til hår. Gamla danska. Kjødets gjerninger åpenbare, så som hår, skjørlevnet, men hår som det første. Luther. Offenbar sind aber die Werke des Fleisches, als da sind Ehebruch, horerei. Ekta brott og så horarui. Det vil si hår og så siløse. Så fer vi fram til vers 21. Øvundaner, mirer. King James, enska. Envyings, murders, sier du. Murders, ikke bare mor. Det murders. Det slæge. Det hever Viktor vi, tilfeldigvis. Han skriver mor, ikke myrer. Men hva skriver Dahl? Øvund, drittjeskaper. Han løper myrer om. Således kom hans ting nere 16, og Viktor sa nere 16, men det var 18. Det 18 i tekstus og septus, adeltam Bibelen. Og i føreske King James, det her manglar ikke, her alt. Just well.